Erland har spilt en soloplate på Hubro Records, og plata er gitt ut på vinyl, Erland. Og da har vi en liten, ikke konkurranse, men en liten oppfordring til leserne for å vinne en plate, få en plate av deg, til Hubro-sang. Ja. Det å skrive en kommentar i kommentarfeltet, og bli med i trekningen av denne platen her, som kommer på Hubro Records. Vinyl til jul. Fett. Så da er det altså bare å skrive kommentarer i kommentarfeltet under denne artikkelen, og så kan du være den heldige som får en vinylplate til jul med solomusikken til Erland Dahl.